Men her er de i levende livet, Ylvis! Velkommen! Halla, gutta! Yeah! Hvordan? Nydelig. Kjempebra. Ja! Går det bra? Ja. Hvordan går det der, Vegard? Ja. Der var det! Veldig hyggelig å ha dere på plass, Vegard og Bård Ylvisåker. Takk for det. Takk. Ferdig med talkshow-sesongen allerede, dere. Ja. Jeg vet at senkveldgutta, Skavlan-gjengen der, bare legger seg på sofaen og kulen med ostepop og sånn når de er ferdig. Hva gjør dere? Når vi er ferdig, Godt med ostepop, da. ja. Det er digg. Kanskje vi skal ta litt ostepop, vi òg. Som ofte så bruker det være vi har tatt opp 2 programmer hver mandag. Så når den mandagen er ferdig, da har vi vært ganske kjørt, rett og slett. Så nå er det ferie Nå og er det ferie. Mauritius. Ja, nei, Vi spiller noen forestillinger om kvelden. Og Dere gjør det, ja. Gjør det. Så litt sånn jobb fortsatt. Litt trim får vi fremdeles. Du, ikke for å overdrive, folkens, men dere er litt populære. Vi har fått inn en hel bråte med spørsmål fra våre fantastiske seere. Takk for alle bidrag. Gå rett og slett på første spørsmål. Ja. Fra Katrine. Hei, Katrine. Høres lovende ut. Ja, det er kjempefint. Ikke sant? Hva er det mest ulike med dere? Oss imellom. Dere to. Ulike, ja. For eksempel innen humor. Er det noe sånn Vegard er jo veldig glad i Cher. Artisten? Ja, artisten Cher. Ja, det folkekjære. Ja. Mens Bård han er glad i å finne på ting. Ja. Nei, jeg vet ikke hva som er den største forskjellen på seg. Vegard er flinkere å stå opp enn meg. Jeg kommer veldig mye for sent. Ja. Og så har Vegard større pung enn meg. Det er greit. Og håret. Jeg er ikke større. Ja, nå snakker jeg på det håret. Jeg har ikke større pung, jeg er bare litt lenger pung. Vi går videre til spørsmålet fra Kine og dagens første forespørsel til dere. Kan dere lage en improsang? Ja. Ja, det kan dere, men dere vet ikke hva om ennå, vet du. Hun har tydeligvis fysikk og den type ting på skolen, for hun vil at dere skal lage en improsang om fysikk og Newtons lover. Wow. Newtons lover. Er dere klar for det? Ja, men har du lyst til å synge om Newtons lover? Eller? Jeg har en liten mikrofon her. Sånn. Lover. Og selvfølgelig en liten banjo som jeg tenkte Vegard kanskje Ok. Ja, men nå ble Newtons lover er Vegard bedre på enn meg. Da. Ok, du tar den, Bård. Jeg husker jo ikke de der lovene. Ok. Ja, men tenk ikke på det nå. Skal jeg ta denne her, da? Ja, ok. du tar den. Greit. Sterk. Newtons lover. Kjør på. Det er det Newtons vanskeligste lover. da. Ok. Det satt en kar under epletreet en dag, og plutselig så falt det ned et eple i hans hod. Han tenkte så at dette har nok sikkert en sammenheng med hvordan ting trekkes til vår jord. Det er Newtons lov som sier noe om gravitasjon. Og det er andre og første lov, tror jeg det. Og den tredje loven sier det at hvis du dytter på noe, så dytter det like mye i andre retningen. Da blir det 6 på Kine. Ja. 1000 og 6 på terningen for den låta. Tusen takk. Veldig bra jobba. Gina Camilla har først bare en påstand og så et spørsmål. Hei, Påstand. dere eier. Det er påstand. Ja. Hva er det morsomste dere har gjort sammen? Oi. Oho. Du, vi har gjort veldig mye gøy sammen. Vi har jo ikke gjort annet enn å gjøre gøye ting sammen. Vi har gjort veldig mye gøy sammen. Vanskelig å svare på. Ja, vanskelig å svare på. Vi har et forslag. Ok. Vi har funnet fram et klipp som kanskje er det morsomste dere har gjort sammen. Å nei. Morn, hadde du tenkt deg, ja? Tja, hadde vel tenkt meg en tur ned på hjørnet, ta en burger eller noe. En burger? På denne tida? Hva med middagen da? Æsj, mors kjøttkaker er ikke noe for meg, det vel. Bli med deg vel om du tør. Nei takk, sånt nå holder jeg meg langt unna. Ja, det er første gang dere var på TV, tror jeg. Absolutt norsk. Ja, det var det. 10 år siden. Det er mye der. For Ja, som det ikke, er 10 år siden, ja. Ja, sånn cirka. det er ikke alt som er like stilig derfra. Artig å se. Nei, ikke like artig å se. Nei. Jeg synes det var fint det der. Søte gutta. Ja. Vi går videre til et spørsmål fra Marie, og det går til deg, Vegard. Takk. Vegard, hvordan er det å være så mye kulere enn broren sin? Au!
Nei, jeg prøver jo å la han få lov til å styre på det, være litt sånn programleder og sånt. Så men det er litt sånn som man gjør når man er storebror. Du sier det. Ta et nytt spørsmål til deg da, Jannicke. Spør nemlig om Vegard. Er du sjalu for at Bård fikk utseende og humoren, mens du fikk bare bra sangstemme? Den siste var jo Pow! Nei, Vi er alle vinnere i livets lotteri. Pow! Det var veldig bra. Helt enig med deg, Bård. nei, det ligger jo selvfølgelig mye sjalusi under overflaten. Gjør det. Under the surface. Ja. Skal ikke grave der. Nei, jeg Skal synes ikke ikke grave det. der. Ikke nå. Nei, Det var det fredag. Da blir det Mye lengre program. ja. Og da blir det Tonje Steinsland og hele pakken. Herlig. Ina har et spørsmål. Hvem av dere er best i grimasa? Det har vi aldri tenkt Vegard er jo på. en slags levende grimas. Du kan få en grimas hver. Ok. Bård? Den er ikke dum. Jo, den er dum. Jeg har alltid hatt Sånn som et dyr. Jeg bare synes det er gøy med en liten forandring. Men gøyere det er ofte enn en stor forandring. Ikke? Hvordan skal du ta opp kampen med det der, Vegard? Jeg har The Stretcher, som Få jeg se, kaller det. få Nå må se. jeg bare passe på myggen min da. Ja. Skal vi se, jeg tar av med myggen. Er det kameraet da? Ok. Den er ikke dum, den da! Vindmaskin, Vegard. Ja. Den er fin. Fin og fin. Den er helt grei. Ja, hver sin grimaseskole, vil jeg si. 1-1. Den er noe. Ja, vær så god. Den er her, da. Ja, den er ikke dum. Det er bra. Vegard, du skulle si Vegard, du skulle si en ting. Nei, jeg merket at når jeg gjorde sånn som det her, så poppet nesten linsene mine ut. Da Det er en stopper vi fin i måte å tide. dra ut linsene om kvelden på. Da går vi videre på spørsmålsstafetten. Forrige uke hadde vi hyggelig besøk av Freddy Dos Santos, og han hadde et spørsmål og en utfordring til dere. Hvem av dere gutter er sterkest i fingerkrok? Oh yeah! Og her, bare gå på gulvet, gutter. Her skal avgjøres med en gang. Og bare for å raise the stakes litt, den av dere som vinner, får lov til å velge dagens musikkvideo. Så Er det sant? Ja, Det som er greien her er jo få den over på sin side. Få den over på sin side, ja. Ja, Ok, ta og velg finger. folkefinger. Ok, da. 1, 2, 3. Come on! Og der var Bård vinneren av fingerknokkonkurransen. Ta plass i sofaen igjen. Men du vet at Bård, han har jo en sånn der defekt i hele kroppen sin, som gjør at han kan, for eksempel med den ene hånden, så kan han slå så hardt som bare Ja, over skal vi hodet se? ditt. Se. Se nå. Få se. Ble det hakk? Det ble hakk. Det vises ennå Også uten at det knoketrykk der. får vondt. Det Det er veldig bra. Slå dere ned, gutta. Ikke røp hvilken sang ennå, Bård. Vi skal over på spørsmålsstafetten til neste uke. Jenny Skavlan er gjest. Oi. Ja. Har dere et spørsmål til? Ja. Da, Jeg har tenkt på et spørsmål. Ok, ok. Skal jeg stille spørsmålet inn i kamera? Do it. Da går jeg rett i kamera 3, og så sier jeg, Jenny, hvor langt ned kan du komme i limbo? Det kan bli meget spennende scener som utspiller seg om en uke.